Hallo folkens, og velkommen til Riksantikvartimen, som skal i dag handle om skogfinske kulturminner. Mitt navn er Line Borseng, og vi tar litt praktiske ting først, i og med at vi også er på, selv om jeg er på det digitale fora. Vi gjør opptak av sendingen, og den legges ut på YouTube i etterkant, på Riksantikvarens veldig berømte kanal, men der finner dere den senere. Og så kan dere stille spørsmål underveis. Og så har vi satt av 10 minutter til slutt, hvor vi samler opp spørsmålene. De som skal snakke om skogfinske kulturminner, det er 3 drevne folk. Alle jobber hos Riksantikvaren. Det er Marit Vestvik, det er Ingunn Holm og Tove Elise Ilin. Og de her kommer ramlende etter hverandre nå med litt ulike innfallsvinkler til dette temaet. Den første som skal snakke i dag, det er Marit Vestvik. Da satser vi på at du er klar, Marit, og ordet er ditt. Vær så god. Tusen takk. Ja, jeg skal fortelle litt om arbeidet som Riksantikvaren har gjort og gjør med skogfinske kulturminner. Vi har jo jobbet med dette siden 2016, og arbeidet vårt er en del av et større prosjekt som vi gjør knyttet til nasjonale minoriteters kulturminner. Det dreier seg om kunnskapsutvikling og bevisstgjøring rundt minoritetenes kulturminner i Norge. Men også helt konkret om å frede et utvalg kulturminner knyttet til hver minoritetsgruppe. Kulturminner bidrar til å fortelle en historie. Og når vi gjør et utvalg av kulturminner for fredning, så gjøres det samtidig et utvalg av hvilke historier som blir videreformidlet til kommende generasjoner. Og de kulturminnene som vi gir varig vern i Norge gjennom fredning, skal representere hele landets historie og samfunnsutvikling så godt som vi kan. Og det skal vise et mangfold av både geografisk, sosial, etnisk og tidsmessig bredde. Og samlet så skal det formidle vår felles nasjonale historie, som inkluderer alle grupper i samfunnet. Og det å få bevart skogfinske kulturminner er derfor en måte å formidle en viktig del av vår felles historie på. Det er imidlertid veldig få skogfinske kulturminner bevart, og det finnes for eksempel ingen helhetlig gård intakt med alle bygninger som var typisk for skogfinsk bygningstradisjon. Og derfor har vi også gjort det grepet i fredningsarbeidet vårt, ved at vi har valgt ut enkelte bygninger og kulturmiljøer, ulike steder som samlet sett kan vise den skogfinske byggetradisjonen slik den er bevart i Norge. Og det omfatter bygningstyper og karaktertrekk som var typisk for en tradisjonell skogfinsk gård, slik som den kunne fremstå rundt 1900. Hvert kulturminne eller kulturmiljø som er valgt ut for fredning, synliggjør på denne måten en liten, men viktig del av skogfinnenes kultur og historie for å utfylle det større bildet. Utvalget kulturminner som vi freder er gjort i nært samarbeid med det skogfinske miljøet som skogfinske interesser, og Skogfinsk museum, og vi har hatt et veldig godt samarbeid med både disse og flere andre ressurspersoner også underveis, for ikke å glemme eierne av stedene, av kulturminnene og fylkeskommunene. Den plassen som dere ser på disse 4 bildene heter Hyttjanstorpet og ligger i Grue Finnskog. Den er med i utvalget av skogfinske kulturmiljøer som blir fredet nå i høst, og denne finneplassen ligger åpen på en høyde i landskapet med store skogsområder rundt. Finneplassene er lett gjenkjennelige nettopp ved deres karakteristiske beliggenhet på høyder eller åsrygger omgitt av mye skog. Det var mange bygninger på en tradisjonell skogfinsk gård, som gjerne også hadde en organisk struktur, eller altså en tunstruktur. Og det vil si at bygninger var plassert ut fra terrengformasjon, og hvor det var praktisk mulig å plassere husene. Også driftsflater, engmark og åkerlapper ble ryddet der landskapet la til rette for det. Utallige rydningsreiser vitner om den arbeidskrevende prosessen som det var å etablere slike åkre og driftsflater i skogen. Og det er flere typiske skogfinske bygninger på Hyttjanstorpet. I tillegg til våningshuset, som tidligere har vært en såkalt røykstue, så består bygningsmassen her blant annet av både stabbur, melkebu, fjøs, sommerfjøs, høyløe, låve og jordkjeller. Og en moderne badstue og garasje. Fordi eiendommen her er fremdeles bebodd, og den har vært i kontinuerlig drift siden den ble ryddet på midten av 1700-tallet. Og her er det også
et rikt biologisk mangfold, slik det ofte blir på grunn av beiting og slått. Hyttejanstorpet, som dere ser på bildene her, er altså ett av totalt 11 skogfinske kulturminner og kulturmiljøer som vi freder gjennom den skogfinske satsningen vår. Da skal vi ta neste bilde. Og altså, det har vært et poeng for oss at utvalget vårt skal vise geografisk utbredelse. Den skogfinske innvandringen til Norge fra midten av 15- og særlig utover 16-tallet fikk stor utbredelse på Østlandet. De fleste finnene som kom bosatte seg i grensetraktene sør i det tidligere Hedmark fylke, i dag kjent som Finnskogen, og det er her den skogfinske bosetningen også holdt seg lengst, og hvor det finnes flest skogfinske kulturminner bevart. De fleste kulturminnene som fredes ligger her. Men altså, den skogfinske bosetningen strakk seg opprinnelig lenger vestover, og helt inn i de tidligere Buskerud og Oppland fylker, som dere ser på bildet her. Og for å vise den geografiske utbredelsen til den skogfinske bosetningen, slik som den historisk var, så har vi også med i utvalget vårt enkelte kulturminner fra tidligere Buskerud, Oppland og Akershus fylker. Så altså, for å si noe om hvilke kulturminner som fredes i arbeidet vårt, så skal jeg ikke ramse opp alle, men trekke fram noen illustrerende eksempler. Og Hyttejanstorpet, som jeg har vist på forrige slide, er jo ett av de, og et annet er Røykstua på Askåsberget Øvre. Og da tar jeg opp neste bilde. Og altså, den skogfinske byggesjekken er jo særegen, og en av de mest karakteristiske særtrekkene er Røykstua. Den kunne ligne på bygninger som vi fant ellers i landet, men den hadde den typiske skogfinske røykommen til oppvarming, som er store ovner laget av naturstein og uten skorstein. Og i Riksantikvarens fredning av skogfinske bygninger så representerer kulturminnet Askåsberget Øvre i Grue Finnskog denne skogfinske byggetradisjonen med røykstue og røykovn. Og vi har i Norge igjen kun to røykstuer med originale røykovner som står på sin opprinnelige plass bevart. Og de finnes altså her på Askåsberget over den ene, og den andre er på Tøyingsberget, og begge ligger i Grue Finnskog. Og Askåsberget Øvre, den ble ryddet på midten av 1700-tallet, og røykstua her ble bygget i 1863. Og den har i tillegg til røykommen også den tradisjonelle himlingen bevart. Den har heller ikke blitt panelt innvendig, sånn som mange andre bygninger ble jo. Og her kan man se de sotete tømmerstakkene etter røyken som lå under taket etter fyring ved røykommen ennå. I løpet av 1900-tallet så ble Finnskogen i stor grad avfolket, og det førte til at de aller fleste skogfinske gårdene ble forlatt. Og mange av bygningene er helt forsvunnet. Og veldig mange er også i veldig dårlig stand, sånn at i en del av arbeidet vårt har også vært å restaurere og istandsette bygningene som ble valgt ut for fredning for å sikre bevaring og gjøre det hensiktsmessig og gjennomføre fredning. Og det gjaldt jo blant annet der røykstua på Askåsberget, som vi ser her, inkludert med røykommen, som forut for fredningen fikk vi gjort en tilstandsvurdering, og har jobbet med istandsetting og restaurering av både røykovnen og av røykstua, både interiørt og eksteriørt. Og hovedhensikten med denne restaureringen var å bevare den originale røykovnen, som er den viktigste grunnen og hensikten til fredningen. For å sikre og sette i stand bygningen ordentlig, så blir også eksteriøret utbedret og delvis tilbakeført basert på fotodokumentasjon som vi har fra 1930-tallet. Da skal jeg ta neste bilde. Og det er jo vist en annen karakteristisk skogfinsk bygningstype, som er ria. Og ei rie er et tørke- og treskehus for rug, som også ble fyrt opp med røykovn. Tørkingsprosessen foregikk ved hjelp av at det ble fyrt i røykovnen, og ria har glugger og åpninger i veggene som hadde den funksjonen å slippe ut og regulere fuktighet som oppstod under tørkingsprosessen. Rug var jo det kornslaget som egnet seg for det skogfinske svedjebruket. Riene hadde gjerne stor takhøyde for å få plass til det høye rugvannet. Og inne i ria så var det plassert to åser, ca. 2 meter over gulvet,
Og over disse åsene så ble det lagt lange stokker, eller såkalte reier, som kornbanene ble plassert på. Og i den ria som vi har fredet i vårt arbeid, den står altså i dag på Glåmdalsmuseet, den sto opprinnelig på Reholtegård ved Svulleria, så er en del av fundamentet for røykovnen fortsatt bevart. Ovnsbanken her, som dere ser på det lille bildet nederst, men det meste av ovnen er altså her borte. Da skal jeg ta neste bilde, som viser et sted som heter Peistorpet, og som vi også har med oss i utvalget vårt blant fredningene. Og det er en låvebygning som står på Peistorpet i Åsnes kommune. Og denne bygningen har vi tatt med hovedsakelig på grunn av at den fortsatt har et usedvanlig stort antall magiske symboler, som er ristet inn rundt og på dørene og inngangen til låven. Og nettopp bruken av magiske symboler har vært en viktig del av Skogfinns tradisjon. Og de magiske symboler hadde blant annet en beskyttende funksjon, og det var ofte plassert på bygninger som inneholdt store verdier, slik som avlingen i låven. Og de var plassert rundt eller på dører ved innganger som beskyttelse mot uønsket besøk. Og låven på en gård inneholdt naturligvis nettopp noe av det mest dyrebare man hadde, nemlig livsgrunnlaget i form av årets avling og såkorn for neste års avling. Og i Skogfinns tradisjon så ligger altså beskyttelsen og kraften i de magiske symbolene, ikke i det fysiske symbolet i seg selv, men i den magiske kraften som ble lagt inn i symbolet gjennom handlingen som laget symbolet, altså i selve rissingen. Og låven på Peistorpet var også i dårlig tilstand, og den er nå i ferd med å bli istandsatt og sikret i regi av minoritetsprosjektet. Og det er viktig å få satt i stand loven her for å sikre symbolene. Fordi symboler også risset inn i utsatte dører og på yttervegger er jo veldig sårbare for slitasje og vær og vind, men også for utskiftninger selvfølgelig. Og, ja. Og så har vi jo ikke så mange av dem igjen. Men akkurat her så har vi et usedvanlig stort antall symboler godt bevart. Og en årsak til at det kanskje er så godt bevart her, er at denne låven, som egentlig består av tre sammenføyde laftekasser, har hatt en svalgang i forkant, og symbolene har vært skjermet under taket. Skal vi se, da skal jeg ta neste bilde opp. Og, altså her, i tillegg til at vi har få bevarte skogfinske bygninger, så er det også bevart få eksempler på det typiske og karakteristiske kulturlandskapet på finneplassene. For da, altså med mange små driftsflater liggende rundt tunet med åkre og enger, som dannet en slags mosaikk av åpne flater i skogen. Det ser ut som en mosaikk sett ovenfra, i alle fall. De aller fleste er naturlig nok gjengrodd, som en følge av at den tradisjonelle driften opphørte. Og dermed er ikke de så lenge godt lesbare, selvfølgelig, i terrenget. Men den skogfinske gården Abborhøgda på Varaldskogen i Kongsvinger er et unntak og helt unikt i den sammenheng. Den er tatt med blant fredningene, ikke minst fordi vi her fortsatt kan få et inntrykk av dette gamle, tradisjonelle driftslandskapet. Og her er nemlig mange av driftsflatene og åkrene i skogen skjøtta gjennom årens løp, selv etter at gårdsdriften opphørte. Da skal jeg ta neste bilde. Og altså, jeg har ikke gått gjennom, og skal ikke gå gjennom, som nevnt, alle kulturminnene som vi har jobbet med, eller har fredet, eller er i ferd med fredet. Men jeg har forsøkt å vise noen sentrale eksempler på hva slags type kulturminner vi har jobbet med, og hvordan vi har tenkt rundt de. Også hvordan det har vært nødvendig med en helhetlig tilnærming, som blant annet også innbefatter instandsettinger. Men dere kan også gå inn på en fotoutstilling som vi har laget i forbindelse med satsningen vår, og som viser flere av de andre kulturminnene som vi har jobbet med, også de jeg har pekt på, men også noen andre. Jeg ønsker også å si at selv om vi har hatt en satsning på skogfinske kulturminner, så betyr jo ikke det at
Riksantikvaren ser på arbeidet som et avsluttet kapittel på noe som helst måte. Det vil fortsatt ha et viktig fokus hos oss, og utvalget kulturminner kan utvides også ved senere fredninger. Men minoritetsprosjektet har vært viktig for å gi noen av de beste eksemplene her, kan man si, på skogfinnens tradisjonelle og særegne byggeskikk et formelt vern ved fredning. Fredning og fredningsinstituttet er den høyeste verditilskrivelsen som man kan gi kulturminner. Og derfor så gir det også anerkjennelse til den delen av historien og den sosiale gruppen som de representerer. Det er også et håp at arbeidet vårt kan bidra til økt interesse og insentiv både hos representanter fra minoritetsgruppene og andre til at flere skogfinske kulturminner blir bevart, slik at vi får et så bredt og fullverdig bilde som mulig av denne veldig viktige delen av vår historie. Men vern kan også gis på andre måter enn ved fredning. Vi ønsker i alle fall at satsningen skal være et grunnlag å bygge videre på for både utvikling av kunnskap, formidling og bevisstgjøring knyttet til skogfinsk byggeskikk. Så da skal jeg gi ordet videre til kollegaen min, Ingunn Holm, som skal si noe videre om skogfinsk historie. Takk for meg. Ja, da skal jeg si litt om skogfinnenes kulturhistorie. Og skogfinnene, da vi starter med hvor de kom fra. De kom jo fra Savolaks i Øst-Finland. Og der var hovednæringsveien deres, det var tvetibruk. Og det betyr at de brente granskog og dyrka rug i aska. Og jeg skal si mer om detaljene i det senere. Men det som er poenget her og nå, det er at denne svedinga, den førte til at de etter hvert hogg ut skauen i Savolaks. Og de ønska seg nye skogsområder å jobbe med. Og da ble de forsvant eller innvandra de etter hvert til Sverige. Og Finland og Sverige var jo da samme landet, det var samme kongen. Så da forflytta skogfinnene seg for så vidt sånn sett internt i samme landet, selv om de flytta seg over Botniska viken. Men i Sverige så ble det etter hvert mer konkurranse om skogen. Gruvedrifta ble en stor skogforbruker, kan man si, i Sverige. Og dermed så beveget skogfinnene seg inn i Norge. Så dette kartet viser skogfinnenes utbredelse i Skandinavia, eller i Sverige og Norge. Og det er da skogsområdene de har utnyttet. Granskogsområdene i Midt-Sverige og Sørøst-Norge. Og dette er jo et litt annet kart enn det Marit viste i stad, som viser den maksimale utbredelsen av skogfinnene. Og sier også litt om tidspunktet de slo seg ned i Norge, hvor det var fra 1640-tallet og framover at innvandringen skjedde. Så skal jeg si litt om skogfinnenes materielle kjennetegn. Og det er jo fire hovedkjennetegn jeg skal ta for meg. Det er plasseringen av gården i landskapet. Det er litt mer om røykovner og de lafta husene med røykovner. Så skal jeg si litt om finneplogen og litt mer om dyrkingen av rug i svedjer. Og dette her er den skogfinske gården Snellingen i Lunner kommune i dagens Viken fylke. Og den viser også litt av den typiske plasseringen av de skogfinske gårda i Norge. Høyt og fritt opp i lia og omgitt av skog.
Og her har vi da et bilde av en røykstue, og da vil jeg peke på et spesielt kjennetegn, og det er den trehatten på toppen av taket. Her ser du at denne stua også har en ordinær skorstein, men på toppen så står denne trehatten. Og det var en kanal ut hvor det ble ledet røyk ut fra røykstua, og man kunne stenge og åpne den kanalen alt ettersom hvordan røyksituasjonen var inne. Og som Marit også var inne på, så hadde de skogfinske røykstuene et innertak, og det hvilte på to kraftige bjelker. Og her ser dere en vegg hvor disse to bjelkene kommer ut. Og finner man spor etter disse bjelkene ved restaurering av hus, for eksempel, så kan man være sikker på at huset en gang har vært ei skogfinsk røykstue. Og sånn fungerer ei skogfinsk røykstue. Man fyrer i den store røykommen, hvor røyken går ut i rommet og legger seg opp under dette innertaket som er knekt over disse her to åsene. Så forsvinner noe av røyken opp gjennom denne røykkanalen, mens mesteparten da legger seg oppe under taket. Og innertaket er isolert, sånn at varmen holder seg inne i rommet. Og yttertaket er da ofte et tak med never, og så er det sentvokste granstaurer oppå taket. Og denne røykstua, det var et veldig varmt rom i forhold til veldig mange andre vanlige peisfyrte laftabygg. For den store røykommen magasinerte varme, og røykegassene avga også varme over en lang tid, sånn at temperaturen over døgnet var mye mer stabil i en røykstue. Her ser dere bildet av en skogfinsk røykom. Den stua finnes jo dessverre ikke lenger. Det er røykommen på Mattila i Sverige som brant ned for et par år siden. Men røykommen står faktisk der fremdeles. Så det viser hvor stor og massiv en sånn røykomskonstruksjon er. Og så ser man et bilde av en liten røykom i ruiner. Og her er fra Østberg i Søndre i Grue, hvor du ser ruinene etter den gamle røykstua. Man ser grunnmuren, og så ser man en stor steinrøys etter røykommen. Og her er også en røykomsruin ute i skauen utenfor Gravberget. Der ser nok mest ut som en steinrøys, men den er litt mer firkantet i grunnplan enn en vanlig steinrøys. Og den har varmepåvirket stein i fronten. Og så har du den skogfinske plogen. Det er veldig få gjenstander etter skogfinnene som vi kan si er sikkert skogfinske. Der har du neverfletting, det som jeg ikke har bildet av. Det er også et veldig sikkert tegn på skogfinsk. Skogfinske gjenstander. Mens i det store og det hele så var det jo altså spar og de vanlige bruksgjenstandene er jo felles, men den plogen er veldig karakteristisk. En sånn gaffelplog med to tinner. Og den ble ikke brukt på svedjene. For svedjene ble ikke bearbeidet i det hele tatt. Men den ble brukt på vanlig åker. Og på Finnskogen så er det veldig mye stein i åkeren. Og denne lette og ganske fleksible plogen var da godt egnet i steinete åker. Og så har jeg jobbet veldig mye med svedjebruk. Jeg er egentlig arkeolog og har jobbet mye med forskjellige typer
jordbruk, og også da med svedjebruket. Og det er jo det viktigste kjennetegnet for skogfinnene. Men det var ikke bare skogfinn som svedja. Også nordmennene svedja, og det har sannsynligvis vært brent skog for å dyrke i Norge helt siden bondesteinalderen. Så hvis man leser gamle skriftlige kilder, så finner man at man har kranglet om sveding. Ikke så mye at man har lagd svedjer, men særlig hvis man har, hvis marken er omtvistet, som det står her i det første sitatet. Hvis man har svedja på naboens mark, så blir det jo fort krangler om det. Det som er det spesielle ved skogfinnene, det er at de kunne brenne i rein granskog. Nordmennene svedja i lauvskog eller blandingsskog, mens skogfinnene hadde denne helt spesielle svedjerugen som vokste i rein granskogsaske. Og denne rugen har kommet østfra, så den har sitt opphav et eller annet sted borti Russland. Og er genetisk helt unik, og det var noen korn av denne her som ble funnet igjen i ei rie på Finnskogen, og som ble formert opp. Så i dag så dyrkes svedjerug kommersielt på vanlig åker også. Her er et forsøk med svedjerug hvor man har sådd ett korn, og så har det kommet opp en rekke aks av dette kornet. Var det som var så spesielt med svedjerugen, at den busker seg og man får mange aks opp fra ett korn. Og her fikk man altså 3042 korn fra ett korn. Og det er klart at det gjennomsnittet blir ikke så høyt, men man vet at man fikk opp til 100 kilo rug per kilo sådd rug. Man fikk altså igjen 100 ganger det man sådde. Og det var altså helt enormt mye. For vanlig bygg og havre sådd på ordinær gjødsla åker ga igjen 4 til 5 ganger det man sådde ut. Så når svedjerugen virkelig lyktes, så ga han altså en helt enorm avling. Og når skogfinnene startet med å rydde rundt omkring på Østlandet, så var jo det en gradvis prosess. Man har startet med å hogge skauen og brenne svedje, og da brant man rundt Sankthans stenåret og sådde rugen. Og så var rugen toårig, så den overvintra, og så satt den aks på våren andre året, og så ble den høsta på høsten. Og så kunne man bruke svedja til å ta en avling nummer to av for eksempel neper eller bygg. Man raska da sammen det man hadde igjen av halvbrente stokker og litt sånn ymse forskjellig, og brant en gang til, og så fikk man en avling til. Så kunne man bruke svedja som eng og beite i mange år. Og hvis dette var ikke verdens beste skogsjord i utgangspunktet, så ble det kanskje bare den omgangen med sveding. Men hvis dette var ei fin li med god jord, så kan det hende at man starta med å rydde en gård der. Og så utvikla det jo seg at man svedja skogen og delvis utvida gården, og delvis lot noen av svedjene da gro igjen med skau, men det tok jo lang tid. Og hvor lenge ble det så brent svedjer på Finnskogen? Det har vi ikke noen sånn 100% kunnskap om, i hvert fall ikke jeg, men jeg mener at antar at storsvedjene i granskog i hovedsak ble brent et stykke ut på 1700-tallet. I løpet av 1700-tallet så tar
ordinær skogsdrift over på Finnskogen. Så da får tømmeret større verdi som, eller granskogen får større verdi som tømmer, og dermed så blir det etter hvert mindre rasjonelt å brenne den opp og bruke den til korndyrking. Men mindre svedjer nær gården, der har vi skriftlige kilder på at det ble brukt i hvert fall til litt inn på 1900-tallet. Det var da svedja man, ikke sant, mer sånn gjengrodde beitehager og sånne type arealer som var nær gården. Så skal jeg si litt om, til slutt, om spor i terrenget etter sveding. Er det mulig å finne spor etter denne her svedinga i dag? Og det har jeg prøvd meg på. Og det jeg startet med da, det var å se på stedsnavn på Finnskogen. På Finnskogen er det bevart ganske mange finske stedsnavn. Og en del av dem har endelser som tyder på sveding. Så her er da feltkartet mitt, og der det står er rød kryss eller røde understrekinger. Der er det bevart stedsnavn som tyder på at det har vært svedier der en gang. Men når man kommer ut på stedet, så ser man ingenting. Dette her er en skogfinsk svedje. Og i dag er det jo ikke mulig å se noe på skauen at det har vært svedja her en gang. Så det man må gjøre er at man må grave et lite prøvestikk. Så jeg har gravd ut her et par spadebredder og renset litt opp. Og da ser dere at det er trekull under torva. Men fremdeles kan ikke være helt sikker på om dette her er ei svedje. For dette her kan jo bare være en helt alminnelig skogbrann. Så for å bli helt sikker på at det er ei svedje, så må den ta ut jordprøver for å se om den kan finne pollen eller blomsterstøv av det som en gang vokste her. Så her har jeg tatt ut sånne pollenprøver. Jeg har tatt ut fra bånden av i det litt lysere såkalte utvaskingslaget, og så har jeg tatt fra kullaget, og så har jeg tatt fra det humuslaget eller torvlaget øverst. Og resultatet etter at det ble gjort pollenanalyse, da er det en pollenanalytiker, en botaniker som vasker jordprøva i diverse ymse kjemikalier for å få fram pollenkorna. Og så sitter den under mikroskop og teller. Alle pollenkorn ser forskjellig ut, og da sitter han under mikroskop og identifiserer disse her pollenkorna. Så i det nederste utvaskningslaget fra det prøvestikket jeg viste på forrige bilde, så var det pollen av trær og urter, så det var vokste barskog og litt urter i undervegetasjonen. Og så var det soppsporer som indikerte husdyrbeite. For det var akkurat det prøvestikket der er tatt i et område som ikke er så langt unna en seter, så der har det vært husdyrbeite. Men så når vi så på kullaget, så er det blant annet funnet pollen av rug, og det er funnet pollen av, som generelt er bestemt som korn, og så bygget er det funnet her, og soppsporer som viser beite. Og det viser jo at det har vært en skogfinsk svedje her, hvor man først har dyrket en runde med rug, og så en runde med bygg. Og så har man da fortsatt å beite på området som har vært svedja. Og humuslaget som ligger over kullaget, der viste pollen at skogen var i ferd med å vokse igjen.
men at det fortsatt var husdyrbeite. Men utover dette her så var det ingen kulturminner synlig. Og det er ganske morsomt, synes jeg, at du etter 300 år så er det fremdeles bevart stedsnavn. Det er bevart også pollen som viser den aktiviteten som har vært ute i skauen da. Så det var litt om skogfinnenes kulturhistorie. Og da skal jeg gi ordet til Tove Lise Iler, som skal snakke litt mer om Norges internasjonale forpliktelser innenfor minoritetsfeltet. Tusen takk, Ingrid. Det er spennende å høre på deg. Skal vi se, klarer jeg å dele dette ordentlig nå? Ja. Tusen takk begge to. Jeg heter Tove. Jeg skal prate om Riksantikvarens skogfinske satsning i lys av Norges internasjonale forpliktelser på minoritetsrettens område. Og jeg skal særlig prate om Europarådets rammekonvensjon for beskyttelse av minoriteter. For det satsningen til Riksantikvaren, og det både Ingunn og Marit har pratet om nå, det har jo også et internasjonalt perspektiv. Det er flere konvensjoner som berører tematikken minoriteter og kulturminner. Blant annet så er beskyttelse av minoritetskultur en viktig del av menneskerettighetene. Det finner vi jo i menneskerettighetskonvensjonen som Norge har ratifisert i egen lov, menneskerettighetsloven. Det samme gjelder for FNs konvensjon om sivile og politiske rettigheter, hvor dette med å bevare egen kultur er viktig. Den er fra 1966 og har sentrale bestemmelser i det internasjonale vernet av minoriteter. Og det er mange konvensjoner som berører kulturminnefeltet, og dermed også skogfinnsk kulturminner. For eksempel Valletta-konvensjonen på arkeologifeltet, som Ingunn har pratet om. Men i dag skal jeg prate om Europarådets rammekonvensjon for nasjonale minoriteter. Og Norge ratifiserte den konvensjonen i 1999, og de kan lese under her, og det står hva det vil si at en stat ratifiserer en folkerettslig avtale. Og det er slik at da sier man at dette her skal vi følge opp, og vi blir en part i den avtalen. Jeg tenkte først at vi kan begynne litt med å se på hva er en konvensjon, og hvordan er det påvirker oss i praksis. Jo, lov og rett og forvaltningens praksis, og dermed er jo Riksantikvarens praksis, forandrer seg hele tiden. Og sånn må det være, fordi vi skal jo følge med i samfunnsutviklingen. Teknologien gir oss nye utfordringer, altså det er mange, mange emner som utvikler seg, og lov og forvaltningspraksis må følge med. Og det er ikke bare Stortinget vårt og regjeringen vår og domstolene våre og norske samfunnsforhold som påvirker den rettsutviklingen og hva forvaltningen legger vekt på. Det er også i stor grad internasjonale forhold, krefter og aktører, internasjonal rett og internasjonale domstoler. Og av og til er det slik at Norge forplikter seg særskilt i en avtale. Vi kjenner jo alle til EØS-avtalen som kobles på det indre markedet i EU. Noen avtaleformer kalles konvensjoner, og et ord som brukes er også traktat. Det er cirka det samme, og det brukes om i navn. Det som er viktig er selvfølgelig innholdet i teksten. Men det som er saken er at ofte så gir konvensjoner mer omfattende regulering og inngås gjennom mellom et større antall stater. Og Norge forplikter seg i større eller mindre grad, i mer eller mindre detaljert grad, overfor ulike aktører. Her så er det ikke EU som er part, eller initiator, holdt jeg på å si, men det er Europarådet da, for denne rammekonvensjonen som vi skal prate om i dag. Det som er typisk for konvensjoner er jo at det berører flere land, altså det går på et tema som berører flere land. Så overenskomsten tar for seg noe som praktisk dreier seg om det. Og en rammekonvensjon angir gjerne målsetninger og samarbeidsorganer, og så følges det opp av landene, og det overlates til landene å fylle det med innhold. Når det gjelder Europarådets rammekonvensjon, så er det sånn at Norge rapporterer inn hvert femte år på hvordan konvensjonen er fulgt opp. Det skal komme litt tilbake til. En sentral bestemmelse for vår del, for kulturmiljøfeltet, er artikkel 5.1 i rammekonvensjonen.
Og der står det at partene forplikter seg til å fremme forutsetningene som er nødvendige for at personer som tilhører nasjonale minoriteter kan bevare og utvikle sin kultur, samt bevare de grunnleggende bestanddelene av sin identitet, det vil si religion, språk, tradisjoner og kulturarv. Og det er jo dette med kulturarv jeg skal ta opp i dag. Relevant for oss så gjelder det at Norge oppfyller forpliktelsene sine ved å gi tilskudd til kulturvernsarbeid. Riksantikvarens satsning kommer inn under dette, og det gis også tilskudd til minoritetsorganisasjoner som jobber med bygningsvern og bevisstgjøring. Og hvem er nasjonale minoriteter? Altså for konvensjonens del så er det 5 nasjonale minoriteter som er tatt med. Og da regnes romanifolk, tatere, rom, sigøynere, jøder, kvener og skogfinner. Og hvem er det som er skogfinsk i sammenhengen? Er det sånn at man må ha en spesielt god andel prosenter finneblod? Det er det ikke. I Norge så er det sånn at det er opp til den det gjelder å bestemme det selv om man vil identifisere som en minoritet. Man lar det være opp til aktuelle grupper eller personer å bestemme det selv. Så hvordan har rammekonvensjonen påvirket Riksantikvarens arbeid med skogfinske kulturmiljøer? Det er et grunnleggende prinsipp i konvensjonen at vi skal inkludere minoriteter i saker som berører de. Og da er det sånn at for Riksantikvaren så har det vært naturlig, som Marit pratet om, at det er minoritetene selv som har best kompetanse og kunnskap om egne kulturminner, og det er de som eier egen historie. Og derfor er det jo de som har plukket ut hvilke kulturminner som er viktige for dem å ta vare på. Dette er bare en liten, det som står oppe i høyre hjørne der, bare en liten passus fra hjemmesiden vår, så der må de gjerne gå inn og lese mer om minoritetssatsningen på riksantikvaren.no. En tilbakemelding vi får fra minoriteten selv er at bygningsvern er særlig viktig, fordi fornorskningen har vært skrekkelig effektiv, som en sa. Det er mange som ikke vet at de er skogfinner, og språket vårt er borte. For de andre minoritetene så er det mange som har språk, men for skogfinnene så er det bygningene som står igjen som kan si noe om de røttene som man nå ikke kjenner til for egen identitet. Og det er jo mange som er skogfinske i dag og som ikke kjenner til det på grunn av fornorskningen. Jeg nevnte at Riksantikvaren bidrar til Norges rapportering på rammekonvensjonen til Europarådet, og det er jo en viktig måte å utvikle dette rettsområdet på, fordi at i den praksisen så er det slik at vi melder inn hva vi har gjort. Vi var med i fjor og meldte inn på minoritetsprosjektet til Europarådet, og dersom det er noe som Europarådet særlig reagerer på, så vil ministerkomiteen, som er Europas høyeste organ, gi Norge en anbefaling om forbedring tilbake. Først er det innom en sånn rådgivende komité eller ekspertkomité som gir noen anbefalinger, og så går det i en dialog. Og i dette her så utvikler denne konvensjonen seg. Skal vi se. Der har jeg til med et maleri som faren min har malt. Skal vi se. Jeg vil anbefale absolutt alle som jobber i forvaltningen, kommunene, fylkeskommunene og statlige organer, fordi de er helt sikkert borte i minoriteter. Jeg vil anbefale dere å ta et kurs som heter Læringsprogram om samer og nasjonale minoriteter. Det ligger tilgjengelig på en læringsplattform i DIFI. Jeg har lagt inn lenka der. Og så vil jeg anbefale dere å gå inn på riksantikvaren.no, titte på fotoutstillingen som Marit pratet om, men også titte på alle de gode lenkene som ligger der for å lære mer. Og så er e-posten min her oppe, så hvis det er noen som har noen spørsmål nå eller senere, så er det bare å skrive til meg. Tusen takk. Tusen takk, Tove-Lise, og tusen takk til Marit og til Ingunn også. Kjempespennende, og dette er jo et utrolig fint og mangfoldig tema. Og det er det kommet mange spørsmål om, sånn at jeg setter egentlig bare over til deg, Bodil, og kjører litt en liten spørrerunde. Vær så god. Tusen takk, Line, og tusen takk for interessante innlegg. Vi har flere spørsmål her, og det første er til Marit. Og det var en som ville
Det var Evelyn som ville se litt på hva disse ulike symbolene var som det finnes på peistorpet. Og kanskje vi kan legge opp den plansjen og så kan vi peke litt. Er det greit, eller? Hvis vi greier å gjøre det, så skal vi se litt på det. For det er litt morsomt å se om vi vet hva er det de ulike symbolene betyr. Vi jobber med saken. Men da kan vi ta et spørsmål først, da, mens vi jobber med det. Skal vi se, Ingen er kanskje der. Ja, unnskyld. Ja, nei, altså, det som er på loven, eller også på de magiske symbolene som er på lovebygningen, skal vi se nå. Det er i hovedsak pentagrammer og hender og murespjell. Jeg ser på det, akkurat det bildet der, så tror jeg at det bare er pentagrammet som er med. Og det er jo en femtakket eller oddet stjernefigur som bare tegnes en sammenhengende strek, da kan du se. Det er jo der, og så eller så er det både hender og murespjell som er de magiske symbolene som det finnes flest av på peistorpet. Det er sikkert flere av meg, ja. Ja, tusen takk. Det er jo litt forskjellig her, så det er jo litt, også mye forskjellig på disse bildene. Men vi har, skal vi se, vi har også noe til Ingunn. Det var disse navnene på disse torpene. Mange som lurte på hvilke endinger som er da til disse. Ja, det er jo litt forskjellige endinger, men en av endingene som er ganske vanlig, og som jeg på en måte har god erfaring med, det er AH, altså A-H-Å. Og det betyr svedig da, skogfinsk for svedige. Så det er ganske mange navn som slutter på AH som er svedig. Og jeg har i mange tilfeller der funnet trekull, og i en del tilfeller hvor jeg har gjort videre undersøkelser også finnet pollen fra korndyrking. Og norske ledd er jo for eksempel Bråten eller Svea, og da kan det jo være nordmenn som har vært ute, så noe heter Bråten eller Svea kan godt. Det betyr ikke nødvendigvis at det er skogfinsk, men på hvert fall på Finnskogen hvor det er bevart finske navn, så er AH et godt etterledd å se etter. Ja, kan du gi noen eksempler, eller? Bare jeg som ikke husker. Jeg må bare et øyeblikk, skal jeg få opp igjen dette feltkartet mitt? Jeg tror ikke, jeg skal ikke dele det, men jeg skal bare. For der har vi jo ladd AH, hvor den første delen sannsynligvis betyr løe, og AH da betyr svedje. Og flere sånne type navn da. Så på det ene som heter Ladda, så har jeg funnet pollen blant annet. Hansibalto var det noe som heter, det er også AH-ending. På Finnskogen har de utgitt naturkart hvor veldig mye av disse her navnene står, og der står det også litt forklaring på navneleddet, så det er fint å ha med seg hvis man skal på tur på Finnskogen. Så bra. Men det er jo også, det er litt, vi kan også si at det finnes, det er jo, vi har jo fått innvandring, ja, vi fra Finland, fra andre steder i landet også. Så det er liksom hvordan disse navnene, det er en som spør også hvordan disse navnene kan ha en sammenheng da, fra for eksempel de kvekerenske stedsnavnene. Vet du noe om det, eller? Ja, det ligger litt over mitt kompetansenivå, men det jeg i hvert fall vet, det er at så vidt jeg har skjønt, så er det forholdsvis store dialektforskjeller i Finland.
Og mens kvenene kom fra Nord-Finland og fra Tornedalen, så kom jo skogfinnene fra Savolaks, og de kom fra til Savolaks fra Karelen. Så skogfinnene snakka østfinsk. Så det er nok sannsynligvis en viss dialektforskjell mellom kvensk og skogfinsk, eller har vært en viss forskjell mellom kvensk og skogfinsk. Det kom jo finske forskere til Finnskogen, eller finske språkforskere til Finnskogen på 20, eller i mellomkrigstida, og samla inn skogfinsk. Og det de fant var jo at dette var da østfinsk 1600-talls dialekt, naturlig nok, med en ganske mange norske og svenske lånord. Så mens kvenene er mer på det nordfinske, så er skogfinnene mer på det østfinske. Tusen takk, Ingunn. Jeg har et spørsmål, jeg vet ikke om det er til alle, eller hvem som vil snakke, ja, ha om det. Det spørsmål. Hvordan er jeg samarbeidet med Sverige på dette her? Jeg vet ikke hvem av dere som kan si noe om det. Jeg kan si litt om det. Så da kan man jo tenke samarbeid på flere nivåer, ikke sant? Du har på en måte stat-til-stat-samarbeid, for å kalle det, hvor Riksantikvaren i Norge snakker med Riksantikvarieembedet i Sverige og sånn. Og så har man samarbeid mellom regioner, og så har man samarbeid mellom folk, mellom mennesker. Og samarbeidet mellom folk med skogfinsk tilknytning på norsk og svensk side, det er veldig bra. Det finnes noe som heter Solør Värmland Finnkulturforening, og det finnes noe som heter Finnsam Finnbygder i Samverkan, og forskjellige sånne initiativer. Og jeg vet at gamle Hedmark fylkeskommune og Värmlands län har samarbeidet mye knyttet til det skogfinske. Det statlige samarbeidet vet jeg mindre om. Så det er ikke sikkert det skjer så mye der, men på mellommenneskelig og regionalt nivå har det i hvert fall, eller er det i hvert fall en del samarbeid. Tusen takk. Noen andre som ønsker å si noe, kanskje? Og dere to andre? Nei? Da hadde sagt alt riktig og alt rett. Kan vi se, da har vi flere. Kan vi se, ja, det er Monica Russen, hun sier at veldig interessant og viktig satsning som Riksantikvaren nå og jeg arbeider med. Vel gjennomført og flott å kunne følge det. Så all ære til dere. Det er også en som spør om disse røykstuene. Ble de brukt i noe av, eller på en måte ble, eller røykovnene, ble disse, var hovedhensikten oppvarming til disse? Det var jo ulike former for ulike typer røykovner som hadde ulike funksjoner og som ble brukt i ulike hus. Da. Røykstua, røykovnen som var i røykstua, hadde jo som primærfunksjon å varme opp. Men den var jo også, kunne jo også brukes til å tilberede mat på, selv om den ikke var det den var, sin fremste egenskap var. Sånn at etter hvert så flytta man, fikk man opp andre ovner som egnet seg bedre til det i egne kokehus. Så det, men den har jo også fungert som til utendørs, til avlusing eller til alle de hensikter og formål som man trenger. Så det er jo ikke bare oppvarming, selvfølgelig. Mm. Ja, takk, tusen takk. Og så har vi fått fra en anonym, og det forrige spørsmålet kommer fra, ja, fra Simon, tror jeg det var. Ja. Neste er fra en anonym, og de sier vi har startet med restaurering av en skogfinsk gård og har avdekt den laftede rektangulære brønnen. Ja, var dette et kulturminne vi bør spesielt forsøke å bevare? Noen som har noen tanker om det? Ja, altså, det er jo en del, viktig del av gården, altså, eller av plassen, sånn at jeg vet jo ikke, det er helt sikkert
interessant å få kanskje noen til å komme og se på den, hvis det er et behov for å se hva slags type det er, da. Så kan man jo få kanskje hjelp eller råd fra Skogfiskmuseet, eller det finnes jo ressurspersoner som kan hjelpe en videre. Også fylkeskommunen kan være en ressurs hvis det er kulturminneverdier man trenger å få vurdert. Ja, tusen takk. Kjempegodt råd. Jo, men det ble det. Vi vet ikke om det ble, men jeg tror nok det var et veldig godt råd å få også fylkeskommunen med inn. Og så er det jo Bo Hansson spør om hva er gjort da? Ja, vi for eksempel Trysil. Hva har Riksantikvaren gjort for å finne kulturminnene der? Skogfinske kulturminner. Når det gjelder Trysil-området? Ja, det er spesielt det da, men det er jo, jo kanskje også generelt sett. Ja, når det gjelder den fasen som vi var i ved at den, altså når vi gjorde kartlegging av hvilke kulturminner som skulle gå videre til fredning, så har vi belaget oss på kulturminner som har vært allerede kjent. Altså, vi har ikke undersøkt nye, gått langt i å undersøke nye ting, men bedt om å få innspill på de kulturminner man allerede kjenner til, og deretter så har man gjort et utvalg, og det er ikke så det har vært altså akkurat Trysil-området har vi ikke så mye etablert oversikt over. Så vi har hatt noe, men ikke, det er ikke der vi har hatt mest kunnskap, rett og slett. Så det er god an å gjøre videre arbeider også på det. Ja, takk. Så vil jeg også da reklamere litt for at Finnskog Natur- og Kulturpark, at de nå er i gang med å lage en kulturminneplan for de skogfinske kulturmiljøene. Så hvis du har noe som du ønsker skal inn der, så bare ta kontakt med dem. Så får de da vurdere og om dette skal være med. Det er et samarbeid med alle de kommunene og Sverige, faktisk. Så jeg slår et slag for dem. Heia! Så er det en Ada Bredalen som sier at de har en Riaho gravberget. Det er jo fint å vite. Og så er det en som også er anonym. Er det bevart bygningsmiljøer eller enkelbygninger andre steder enn Finnskogen? For eksempel i Nordmarka eller andre steder? Jeg kan si litt om det. Vær så god, Ingrid. For vi har ikke bevart veldig klare skogfinske bygninger, altså type røykstuer, utenfor kjerneområdet i Finnskogen. Vi har bevart en bygning på en skogfinsk gård med et pentagram på. Det er et ordinært stabbur, men den magiske symbolen på den skogfinske tilknytningen er jo ganske spennende. Men det er veldig lite konkrete bygninger bevart, men det er bevart andre typer kulturminner, altså bygningsruiner, stedsnavn og den typen bygninger, men røykstuer finner vi ikke utenfor Finnskogen. Men vi har i hvert fall bastuommer, ruiner av bastuommer utenfor Finnskogen også. Var det noen andre som også ønsket å si et eller annet her? Om andre steder? Nei? Da har vi et siste spørsmål. Nå er vi nesten ferdige med timen vår, og så er det noen som spør om det var noen helsemessige utfordringer ved disse røykstuene. Ja, det kan jeg jo si litt om. Ja. For det er klart at i muntlig tradisjon så vet vi at de lukta røyk når de kom ut fra Finnskogen. Men røykstua var høyt bygd, sånn at røyken lå oppunder taket,
Men man kunne stå med røyken over hodet, for å si det sånn, så du satt ikke der med røyk i ansiktet. Og jeg hørte en gang et foredrag av en som hadde studert spedbarnsdødeligheten i Värmland i svenske og skogfinske bygder. Og der var spedbarnsdødeligheten vesentlig lavere i de skogfinske områdene. Og det kom sannsynligvis av at temperaturen var stabil, i mye større grad stabil døgn rundt om vinteren. For hvis noen av de, hvis det er noen eldre her som har vokst opp i litt gistende laftebygninger, så vet man at vannet frøs i vaskemannsfatet om natta. Og da å være 4 måneder og gammel, og så leve i kulturader hver natt, det var en påkjenning. Og det slapp du i en røykstue, hvor det var mye mer stabil temperatur. Så, og røyken som kom når du fyrte opp en gang i døgnet, den ville jo sannsynligvis også hatt en gunstig innvirkning på diverse krep og kryp som man kunne ha vært plaget med. Så jeg tror den helsemessige effekten av røykstue, og da kombinert med badstue med regelmessig badstuebading, den var faktisk ganske bra. Ja, men da vet vi det. Så dette vet vi hva vi skal skaffe oss da, for å bli litt sunne og friske. Alle sammen, badstue og en røykstue. Ja, men tusen takk for deres innlegg og svar, og svar på spørsmål. Så over til Line, vær så god. Tusen takk alle sammen. Kjempemasse fine spørsmål, og det høres jo bra ut med både badstue og røykeovn, så kanskje er det vi må prøve å bygge oss fremover her. Da vil jeg bare tusen takke til Tove Elise Ihler, Ingunn Holm og Marit Vestvik for veldig fine innlegg om et spennende tema. Og så må vi takke våre som produsenter som sitter bak spakene her, og det er Lise Evjen og Øyvind Åse Flugge. Så har vi Bodil Johanne Pausen som har vært utspørrer. Og så er det meg, og så må vi bare informere om det neste Riksantikvartimen, som er 2. desember. Det er årets siste, og det skal handle om gamle juletradisjoner, og det er Geir Thomas Risaasen som kommer og skal snakke for oss da, så det må dere bare glede dere til. Og så har vi et fysisk utviklingsnett til før jula ramler inn over oss, og det er 23. november i Bergen. Det skal handle om Riksantikvarens nye bystrategi, en revidering av den vi har hatt nå, og den heter altså undertitel Bærekraft, mangfold og muligheter. Den er lansert nå, men vi kjører da et ordentlig fysisk utviklingsnett der i litteraturhuset, og også med en befaring etterpå. Så der er det alle muligheter, også til å være med på den strømmes, så den kan man være med på både digitalt eller fysisk. Da tror jeg bare vi kan si takk for i dag, for en flott time, og så ses vi brått 2. desember. Takk for oss!